Sånn, da har vi lyd og bilde. Så se på den andre kikvadrattesten her sånn. Det heter test for uavhengighet. Så dette her er en veldig vanlig test også. Når man driver med spørreundersøkelser, for eksempel, så spør man om ulike ting, så er man interessert ofte i å undersøke om det er avhengighet mellom svar på forskjellige spørsmål. Så generelt så ser vi om to egenskaper ved objekter er avhengig eller uavhengig. Så man kan krysse av mann, kvinne, og så spør man etter politisk ståsted, for eksempel. Da har du to klassifiseringer av personer, og så kan man spørre om er det avhengighet mellom politisk oppfatning og kjønn. Eller det kan være geografisk tilhørighet. Molde, Kristiansund er stort sett uenige om det meste. Så da finner du forskjeller uansett nesten hva du spør om. Så kan det være geografisk tilhørighet i forhold til holdning til en sak. Er du for eller mot eller usikker? Eller det kan være sivilstatus hvis det er en markedsundersøkelse. Hvor mange sydenturer har du per år? 0, 1, 2 eller mer enn 3? Og så kan du krysssjekke det mot sivilstatus. Og så videre. Så det har med, på en måte, hvis man tenker statistisk, så går det på å se på kategoriske variabler. Så du har en person, og så sjekker du for eksempel kjønn, vi kan kalle det for x-variabel, og politisk ståsted er en annen variabel. Som har, kjønn har som regel to verdier, mens politisk ståsted kan være enten, ja, whatever, venstre, høyre, eller mer fin sikt, og venstre, sentrum, høyre. Da har du i så fall en kategorisk variabel med tre verdier, og en med to verdier, og så er man ute etter å se om disse er avhengige på noen måte. Kanskje gjette hvis dere skulle noen gang senere i livet komme i en situasjon hvor dere trenger en statistisk test, så er det kanskje det mest sannsynlige at dere kommer i en situasjon hvor dere vil undersøke noe i den sjangeren her, fremfor kanskje en T-test eller noe sånt. Spørs litt hva dere skal drive med da, men så disse her har veldig bred anvendelse. Så vi tar dette her som et, via et eksempel. Det er ofte greit å introdusere metoden gjennom et eksempel. Og det eksempelet er sånn, det har vi sett før, fra første forelesning. Så det er i den sjangeren her, bare at det ikke er en politisk sak, men det er et forslag for eller mot. Og så har man undersøkt et antall kvinner og et antall menn, og spør dem om de er for eller mot et nytt lovforslag. Og så viser det seg at i det forholdsvis lille utvalget her sånn, så er 61% av kvinnene, det vil si 55 av 90 er for, mens bare 45 av 96, det vil si 47% av mennene, er for lovforslag. Og så er spørsmålet da, når man sitter med sånne tall, så er man interessert i å si noe generelt om menn og kvinner, kanskje. Er dette et lovforslag som har virkelig større oppslutning blant kvinner? Eller er disse avvikene her bare tilfeldige ut fra statistisk variasjon?
Så vi vil gjøre en signifikanstest igjen på om det er avhengighet av oppfatningen av dette spørsmålet I forhold til kjønn da. Og vi kan se på det tekniske ved metoden her sånn først. Den helt identisk på en måte med den andre kikvadrattesten. Vi har nå en tabell med hva vi kan kalle for eller observerte verdier. Observerte antall. Så vi har to indekser. Så kanskje indeks I kvinne eller mann. Og indeks J for eller mot. Så blir det O1. 1 for eksempel blir da det observerte antall kvinner som for. Så O1 igjen. 55 for eksempel. Og så videre. Så vi bare indekserer de observerte tallene I tabellen her sånn. Og så skal vi sammenligne det med det vi kaller for EIJ, som forventede antall. Så vi gjør det for alle kombinasjoner av verdier på de to variablene. Her det to verdier på hver variabel da. Men det kan være litt flere noen ganger. Så la oss vente litt med å definere exakt hvordan vi kommer til forventet antall, men bare gå med på at for disse dataene her sånn, så det skulle vi forventet sett hvis det ikke forskjell mellom kvinner og menn. Så vi bør egentlig si forventet antall gitt uavhengighet så vi skal se at det mulig hvis vi ser at disse to kriteriene helt uavhengige så det mulig å sette opp nøyaktig hvor mange vi forventet sett skulle se I hver kombinasjon av disse to klassifiseringene her sånn og for kvinner så skulle det da bli 48,4 for eksempel. Jeg kan vise hvordan vi kommer frem til det tallet. Men la oss bare kjøpe det forløp. Så det vi kommer til å gjøre, det å måle, for å måle antakelsen om uavhengighet, så kommer vi til å måle avvik mellom forventet antall og observert antall. Så vi tar da summen, nå har jeg ikke indeksert det der sånn, men vi tar rett og slett, det kanskje like greit å ha det på den formen der. Vi tar observerte minus forventet antall, kvadrerer og deler på forventet antall, og så summerer vi det over alle mulige kombinasjoner. Og så kaller vi det totale avviket der, det kaller vi igjen for Q. Og hvis vi antar uavhengighet, så vil igjen denne summen her sånn få en kikvadratfordeling. Så skal vi bare sjekke. Ja. Jeg har faktisk ikke satt opp noen nullhypotese her sånn, men det kan vi godt gjøre. H0 sier bare at, hva skal vi kalle det? Kriteriene uavhengige. Eller, kan vi si klassifiseringene, kanskje det var litt dumt.
klassifiseringene er uavhengige. Så vi klassifiserer her personer som menn og kvinner på den ene side, og så klassifiserer vi dem som for eller mot forslaget på den andre side. Og H0 sier at de to klassifiseringene er uavhengige. Så om man klassifiserer som en mann eller en kvinne, det skal ikke forandre sannsynligheten for å være for eller mot lovforslaget. Det er det dette her betyr. Så det er H0. Vi formulerer det bare sånn, ikke ved hjelp av sannsynligheter i denne testen her. Sånn. Så til dette her blir jo testobservatoren. Vi summerer forventede minus, eller observerte minus forventede antall, kvadrert over forventede antall for alle kombinasjoner. Og hvis H0 er sann, så betyr det at vi får en spesiell fordeling for Q, nemlig chi kvadrat og antall frihetsgrader er lik skal vi ikke skrive det sånn her? Ja, ok. Nei, det blir litt vanskelig å skrive. Vi skriver sånn M. Og så skriver vi M er lik I minus 1 ganger J minus 1 hvor I og J er antall mulige. Dette var litt krøkkete å skrive sånn. Jeg kunne egentlig bare pekt på sliden der, men greit. Antall mulige klassifiseringer. Så. For denne testen spesielt, så det to mulige klassifiseringer som kjønn. Vi får holde oss til det. Og så det to mulige klassifiseringer som for eller mot forslaget. Så antall frihetsgrader, når det to muligheter på hvert kriterium, det 2 minus 1 ganger 2 minus 1, så det blir 1. Yes. Da vi enige om det. Vi skal summere over fire celler med kombinasjoner. Dette her sånn. Og så spørsmålet, hvordan finner vi nå forventede antall I hver celle? 90 uavhengig. Jo, da må vi ta det litt rolig, men når vi ser på så vi skal se på forventet antall. La oss se på det vi kaller for gitt uavhengighet. For eksempel E1, som da kombinasjonen kvinne E1-2, hvis vi holder oss til boka her. Kvinne og mot. Så hvor mange skulle vi forventet finne I cellen kvinner som mot, hvis disse to klassifiseringen uavhengig. Ja, da kan vi tenke som følger. Vi kan for eksempel se hvor mange det som totalt mot. Ja, det 86 av 186. Så vi kan
hvis vi regner det uavhengig om det er mann eller kvinne, så kan vi ta den totale antall mot, og så bruke det til å estimere en sannsynlighet for å være mot, som er gyldig da for både kvinner og menn hvis de er uavhengige. Så vi sier P mot hatt, P86 delt på 186. Så den skal da være den samme for kvinner og menn hvis kriteriene er uavhengige. Og den er da 0462 ut fra dataen her. Ok, så det er sannsynligheten på en måte for å være imot. Og hvor mange kvinner er det her? Jo, det er 90. Så hvis dette er et gyldig estimat på sannsynligheten for å være mot, og det er 90 kvinner som er spurt her sånn, da vet vi egentlig at vi bør forvente 90 ganger dette blant kvinner som er mot. Så vi bør forvente p-hatt mot ganger 90 kvinner som er mot. Ok, så det er en liten sånn tankeøvelse der sånn. Men det er den måten vi kommer fram til etterpå. Så skal vi se at dette her gir oss en veldig enkel formel, eller metode for å finne forventet antall. Så da skriver vi, jeg kan skrive E12 på den. Så da merker vi oss at E12, det er først 86 delt på 186. Og så ganger 90. Men en bedre måte å skrive det på er 86 ganger 90 delt på 186. Da ser du at det er antall mot. Dette er antall kvinner. Man skriver ikke kvinner i gåseøyne, for det ser så rart ut. Og dette er total antall. Dermed så ser du at vi finner i alle celler her sånn, la oss si denne posisjonen her sånn, for å finne forventet antall her, så tar jeg bare totalen på det kriteriet her, total antall kvinner, ganger totale antall mot. Så jeg finner liksom søyletotalen og radtotalen for den cellen her sånn, ganger de sammen og deler på totalantall. Og tankegangen bak det er liksom skissert her, men formelen blir da veldig enkel. Her sånn så skal det stå forventet 86 ganger 90 delt på 186. Tar vi antall menn for, så skal det være totalen her, 96 ganger 100 delt på 186. Og det skal vi da sammenligne med det vi faktisk observerte i cellen her sånn. Så du ser at de observerte, eller de forventede antallene, de baserer seg bare på det vi har ute i det vi kaller for marginen her, sånn. Summen av observasjoner i søyler og rader, og så totalen her, sånn. Ja.
Så vi oppsummerer sånn her. Vi skulle altså da forventet sett finne en 41,6 kvinner mot, og så videre for de andre kriteriene. Så dermed kommer vi til dette her, som forventet fordeling på disse fire cellene. Sånn. Så vi ser at hvis disse var uavhengige, så skulle andelen for blant kvinner og menn være den samme. Så 48 delt på 4, eller 48,4 delt på 90, skulle bli det samme som 51,6 delt på 96. Fordi det skulle ikke være noen forskjell på de andelene der. Det vi observerte var da nærmere 55 i den og 45 i den andre. Så der i utvalget vårt så er det litt for mange kvinner her, og litt for få menn her i forhold til forventet. Men så spørsmålet om det da er signifikant. Og det er da testen kommer inn, ikke sant? Da må vi finne kritisk verdi for Q, hvis vi sier alfa lik 0,05. Antall frihetsgrader skulle være 1, det er altså antall, ja, vi kan si egentlig antall rader i tabellen gang minus 1 ganger antall søyler i tabellen minus 1, så det blir bare 1. Så den kritiske Q, den heter nå Q0,05 med 1 frihetsgrad, og da kan vi sjekke tabellen. Den skal bli 3,84. Og observert verdi, ja, da må vi gå inn og så sammenligne observerte data med forventede data under antakelse om uavhengighet. Så det blir, da starter vi bare i øverste hjørne på tabellen. Det var 55 kvinner for. Vi skulle forvente 48,4. Så avviksbidraget herfra er den i annen delt på forventet. Neste celle var menn for. Det skulle være 51,6, men vi observerte 45. Så avviksbidraget blir denne i annen delt på forventet 51,6. Og så videre for alle fire cellene. Så summerer dette her sånn. Da har vi en chi kvadratfordeling med 1 frihetsgrad. Den ser et eller annet sånt her ut. Vår kritiske verdi, den ligger her. Og observerer Q-obs her. Så det er helt på grensen til å forkaste, men allikevel ikke over kritisk grense. Så hvis vi skal holde oss helt i reglene, så beholder vi H0 på nivå alfa her. Så det er i den litt ekle gråzonen hvor vi er veldig nær å forkaste, men allikevel ikke helt i mål. Så, men sånn er nå det. Ja, da har vi faktisk kommet til siste slide her, så vi skal se litt grann på bare Excel til slutt her. Men bare før vi gjør det, det er igjen et lite sånn lite forbehold. Vi må ha ikke alt for få data, og det må være sånn at når vi setter opp
den forventede tabellen. La oss si at vi har tre sånne kriterier på den ene variabelen og to på den andre, så kaller vi det for E1. Hva blir dette for noe? E1 2 for eksempel, E2 2 og så videre. Bare indekserer det på en eller annen måte. Vi må kreve at ingen celle har mindre enn 5 i forventet verdi. Og det ser du da når du regner ut den forventede tabellen, om noen av de er mindre enn 5. Det er rett og slett for at den kvadratfordelingen som vi bruker her sånn skal være gyldig. Ja. Dere skjønner sikkert omtrent hvordan dette her går med Excel. Man kan bare se litt på det. Hvis du ser på dette eksempelet her sånn, som vi kjørte gjennom. Så kan du bare, det du trenger i utgangspunktet er egentlig bare disse fire tallene her sånn. Og så summerer du for å få 90 her, 96, summerer bortover her for å få 100 og så videre. Summen total, vet dere hvordan vi finner. Forventet verdi, det er da for eksempel forventet kvinner mot, det er den ganger den delt på den, så du lager deg en formel sånn her. En liten sånn teknisk utfordring er å lage den formelen med en celle her sånn, også sånn at det blir riktig når du kopierer det videre nedover. Det er sånn som jeg ikke liker å ta på sparken. Men dere kan kikke på regnearket her, hvordan det er gjort da. Så når jeg går hit for eksempel, så er det menn som er mot, så da skal formelen gi meg den ganger den delt på den og så videre. Og så er det det som jeg kaller for avviksbidrag, det er da EIJ minus OIJ, eller kanskje OIJ minus EIJ i A-en delt på EIJ, hvor E står for forventede verdier, O for observerte. Vi bruker ofte E for forventede verdier, fordi det er engelsk, expected. E like expected. Og det er jo da bare å ta differanser mellom disse to tabellene, step for step, eller celle for celle, kvadrere og så dele på denne. Så i første celle så står det da 55 minus 48,39 i A-en delt på denne, så videre. Kopier den videre, så får du de fire avvekstbidragene, og så er det Q-kritisk, kan du, hvis du vil, beregne med denne kvadrat-saken igjen. Og så er det observert Q, det er da bare summen av de fire avvekstbidragene. Så, oi. Sånn. Så det er litt sånn mikk å få det satt opp, men det går som helst greit. Og den siste oppgaven i oblig 4 går nettopp på en sånn her test, hvor det er ikke er 2 ganger 2, men det er 2 ganger 3, eller kanskje 3 ganger 3, det husker jeg ikke. Men det er bare det er samme oppsettet, bare litt flere celler. Så jobb med det, og så starter jeg på fredag klokka
9.15 og se på oblikk 3. Vi må kikke gjennom den. Da var det vel egentlig ikke så mye mer. Nei, jeg har ikke noe mer å si her nå, så gir vi oss der.